Det er tirsdag 12. desember. Jeg beklager at det ikke kom noe podd i går, men jeg hadde ikke snakket med Hanne på lenge, og dermed gikk hele timen over på stien her. Sånn er det noen ganger. Men i dag er det stille og rolig, og vi kan ta oss tid. Jeg hadde en prat med Erik Selle fra Konservativt på radio i dag da, om Israel og Hamas. Og det ubegripelige i at norske medier velger å gå all in for palestinerne, og det vil jo si Hamas. Det er virkelig historiske ekko over deres dekning av krigen. Og de blir bare mer og mer oppsatt på å knekke Israel. Dette er jo et internasjonalt fenomen. Nå kom UNRWA-sjefen og sa at Gaza var et helvete på jord. Nå har de brukt opp alle superlativene, de verste superlativene. Og da er det jo, hva skal de si? Fordi de blir jo over tid til det amerikanerne kaller døds, løskrutt. De bare er som kinaputter og devalueres for hver gang de misbrukes. Mens krigen i Ukraina ruller videre, og nå har de fått Donald Tusk på sitt parti, men han også lider av hyperbole, som de sier på amerikansk, altså en svada, svulstigheter. Og mennesket hører når folk overdriver, og når det er svada. Så nå snakket han jo om at hele Vesten må mobilisere, for ellers vinner Putin. Ja, men Vesten er splittet. Hvis du ikke vil adressere splittelsen og dens årsaker, så vil dine ord falle på stengrunn, Donald Tusk. Og den indre front, altså ledelsen for Ukraina, der er det full splittelse. Og det vil ikke la seg skjule. Så hvorfor denne krampaktige anstrengelsen for nok en milliardpakke? Det virker nesten mot sin hensikt. Så på den ene siden så er Vesten, altså talsmenn da. Talsmenn for imperiet er krigerske, mens de som prøver å forsvare sine nasjonalstater, de må finne seg å få diverse etiketter. Det Macron og Olaf Scholz ikke vil snakke om, er jo at de har invitert jødehatet inn i stua. Og Jyllandspostens Paris-korrespondent skriver jo at den tunisiske grønnsakhandleren klarer ikke la være å snakke politikk, og sier at nå er jødene ferdige, for de har drept for mange barn. Og det er det sentimentet som da vanlige muslimer i Europa har. For det er noe merkelig, det er at når de kommer hit, og de nyter godt av ytringsfrihet, så fører det til radikalisering. Og den som er med på å drive dem i den retningen, er foruten imamene og Koranen, vestlige medier. Fordi de oppfatter
at venstresiden og mediene er på palestinernes side. Og de føler da at de har rett til og oppbakning til sitt jødehat. Tror virkelig myndighetene at folk ikke oppfatter dette skittende dobbeltspillet? Det var jo en meningsmåling i Le Figaro som viste at 2 av 3 franskmenn støtter Israel. Det er helt utrolig med tanke på den kanonaden som venstresiden har ført mot Israel. Samme gjelder jo her. Vi vet jo ikke hva nordmenn mener, fordi det blir ikke gjort noen slik undersøkelse her. Dette er den tause majoritet, og det samme gjelder jo i USA. Der er det også en taus majoritet for Israel, som forstår at Israel kjemper for Vestens sivilisasjon. De må gjøre ferdig jobben. Men det er jo merkelig, disse godhetsapostlene som hun Agnes Callamard fra Amnesty International, som var i Oslo i går på Nobels forumet i universitetets aula. Hun er jo, hva skal vi si, hypersofistikert, intellektuell, som tar palestinernes parti. Dette er kvinner som i et islamistisk samfunn ville få en meget ublid behandling. Men det synes ikke å affisere dem, det synes snarere å være en attraksjon, slik det er med mange kvinner i dag i ledelsen. De føler en tiltrekning til dette arabiske, islamistiske macho-idealet, som kom til å gjøre kort prosess med dem hvis de kom til makta. Jeg synes det var veldig skuffende at den tidligere Charlie Hebdo-journalisten El Rasoui, en flott dame fra Tunisia, valgte å sammenligne bombingen av Gaza med holocaust. Da mistet hun Simone Weil-prisen, og hun bare sa «Get lost, jeg trenger den ikke hvis det skal være på den måten». Og da føler jeg at det er blod som er tykkere enn vann. Når det kommer til stykket, så velger mennesker med muslimsk bakgrunn sin egen klan og gruppe. Og det bør europeerne merke seg. For El Rasoui har altså vært på flukt fra islamister etter 2015. Levde i skjul, og hun har vært i Oslo og snakket mot islamisme, har skrevet bok om det, som har kommet ut av utgitt av Lim. Men altså, når palestinere blir offre, så velger hun islam. Det er et signal som peker fremover i dagens Europa. Det er noen ganske få intellektuelle som har blitt sekulære eller kristne, og som er i stand til å bedømme islam utenfra. Dere vet hvem jeg mener. Hamed i Tyskland, han har gjort det. Han gjør det. Han er jo den som lever med flest livvakter i Tyskland. Men det er ikke mange. Og det er et dårlig tegn, for det betyr at vår kultur er så lite ettertraktelsesverdig at de går tilbake til islam og sin egen umma når det brygger opp til kamp. Og det er det nå. Det er åpen kamp, og det kommer til å skje mer. Og det kommer ikke Donald Tusk og Ursula von der Leyen og alle de andre til å kunne stoppe. For de driver appeasement
av umane. De følger i samme spor som Neville Chamberlain og de andre gjorde før utbruddet av 2. verdenskrig, hvor de trodde at det gikk an å snakke fornuft med Hitler og oppnå avtaler som ble holdt. Legg merke til at det står ikke én kritisk kommentar om at Hamas kanskje ikke er til å stole på. At de kanskje bør behandles på en annen måte enn Israel. Ut fra det de gjorde 7. oktober, og ut fra det vi vet om dem tidligere. I stedet så går mediene over i proporsjonalitetsprinsippet og sier at nå har dere drept alt for mange i forhold til det dere ble utsatt for. Det er jo helt latterlig. Det er sånn barn snakker, og de er på en måte barn. 70% av norske journalister stemmer jo på venstresidepartier. Ellers så skal jo det nye smitteregimet opp i Stortinget i dag. Og det er jo tegn til, det er jo oppløftende tegn. Når Guri Melby og Venstre står opp for borgerrettigheter, så må vi bare hilse det velkommen. Men det de, fordi da har de jo fatt i en flik av virkeligheten. Og kanskje de da kan bli overtalt til å se det foredraget med Robert Malone som snart er ferdig, og som mange flere bør få med seg, og at de kjøper boken hans. For Malone var jo en som gjorde karriere innenfor systemet, men så kom covid, og så begynte han å se veldig mye irregulær oppførsel. Og han lurte på, er det egentlig som foregår? Det fulgte jo vi med på i sanntid. Men norske aviser, norske medier vil fremdeles ikke skrive om det. De vil ikke dekke at vi har vært utsatt for et gigantisk eksperiment som har kostet millioner av mennesker livet. Men det er ikke Malone redd for å si. Han opererer jo med et tall på 12 millioner excess deaths. Det er svimlende tall. Og derfor var det ingen Oslo-journalister til stede på, eller som ba om å få intervjue Malone. Fordi det han sier er altfor ubehagelig. Det er ikke kontroversielt. Det er ubehagelig. Fordi det ødelegger deres egen fortelling om hvem som er de gode og hvem som er de slemme. Og der har norske medier bundet seg til masta. Og de risikerer da å gå ned med skipet. For det er så tungt lastet, og det tar inn så mye vann. Det er Bidens korrupsjon. Det er pengene han har fått fra Kina. Det er hvitvaskingen av penger i Ukraina. Steve Bannon kaller jo nå bare en stor hvitvaskingsoperasjon. Det er bløffen som heter Grønt skifte, eller Inflation Reduction Act. For nå viser det seg at de har ikke klart å bygge en eneste ladestasjon. Eller jeg hørte en i måneden. Og hvor blir av pengene? Jesse Waters hadde i dag om at et firma, jeg tror det heter Sonnum, de selger solcellepaneler importert fra Kina, fordi nå har Biden fjernet den straffetollen som Trump la på solcellepaneler fra Kina. Og de som kommer inn er av dårlig kvalitet. Men dette firmaet, det har agenter som ringer på dørene og lurer gamle mennesker til å undertegne vanvittige kontrakter. Og samtidig
har de fått 3 milliarder dollar av føderale myndigheter. Dette høres jo ut som ren skam, og du kan være rimelig sikker på at en del av disse pengene går tilbake til det demokratiske partiet, og havner kanskje i lommene på Biden, for alt jeg vet. Han som er sjefen der, jo, hvor har han jobbet før? Jo, for Enron. Dette er Biden crime family i praksis. Det er blitt et forbrytersyndikat som da håver inn så lenge de sitter ved makta. Det er jo størrelser på denne amerikanske svindelen som vi ikke har begreper om. Under denne husskandalen, huslånsskandalen som utløste krakket i 2008, så mistet jo 5 millioner amerikanerne hjemmet sitt. Kan du tenke deg? Og så kommer Obama inn, og han redder bilindustrien og bankene, og ingen må stå til ansvar. Ingen blir stilt for retten, for da vet han at da er han sikret store donasjoner fremover. Obama ødela jo det demokratiske partiet, de mista jo delstatsforsamlinger og guvernører på løpende bånd, men heller ikke det ble kommentert eller referert av norske medier. Sånn at de har vært i for nedadgående i lang tid, og at de da valgte å satse på Biden etter foran 2020 er jo bare, det var jo som å kle opp et lik og late som om det var en seriøs kandidat. Dette har amerikanerne fulgt med på i lang tid. Obama i andre periode var ikke populær. De likte han ikke, men mediene tilba han. Så den splittelsen du ser mellom medier og befolkning, den er pågått nå i flere eller et par tiår. Og mediene er jo forhatt av store deler av befolkningen. Det er en sånn tilstand vi er på vei mot. Og da kan de snakke om tillitssamfunnet så mye de vil. Nå var det et stykke om fornyelsen av de kablene til Danmark. Og der er det overraskende nok både Fremskrittspartiet og Senterpartiet og deler av Arbeiderpartiet som er mot. Men hvem er det som er for? Bortsett fra Støre og Aasland. Jo, det er Lars Haltbrekken fra SV. Fordi han er så sterk i troen på havvind og fornybar, at han ikke klarer å slippe taket. Så han sier at først må vi se hva som er resultatet av de to store havvindparkene nede i Skagerrak sørøst, tror jeg det er. Fordi ellers så risikerer vi at norsk industri kommer i bakleksa. Særlig. Det får han seg til å si. Så du vet, der ser du SV. Når de skal velge mellom vanlige folk og utopier, så velger de utopien. Og da, det bør folk merke seg hvilken side de står på. De står på juksemakerne, bløffmakerne, svindlernes side, som tapper fellesskapet for store verdier og påfører oss en energikrise. Ja, jeg stabber og går her i snøen, og det tar tid å gå rundt når det er løsne. Men jeg tenker at det er bra. Ja. Så setter jeg over til dere, og så er det vips 13 629.
Og så skal jeg hilse fra Christian, og han ønsker seg flere moderatorer. Så vennlig skriv til hans.rustad@protonmail.com. Det er en sikker kryptert adresse. Takk for i dag. Vi ses. Hei.